Ho, velkommen til Gamers julekalender! I dag er det 6. desember, og vi skal ka-ching! Åpne luke nummer 6 for julekalender! 4 poeng rett der. Jeg er best. Svaret på gårsdagens spørsmål var da alternativ nummer 2. Utgangshastigheten er 110 meter i sekundet. Det var dårlig, vi prøver en gang til. For dere satte rett, gratulerer. For dere satte feil, håper dere klarer det i dag. Siste gang, da. Ned på gamen har flyttet og byttet lager. Så jeg håper dere får være med en tur rundt. Kom ut, så viser vi. Akkurat nå er jeg på pauserommet, kontoret. Her har vi kontortid, kontorarbeid. Her har vi også julekortene våre. Tusen takk for alle bidrag, men jeg håper dere kommer ned. Det er veldig viktig. Sender du med litt risgrøt, eller sjokolade, eller kakao, eller varmt godt, så er det et stort pluss i boka. Da er det da kontorene. Spilleseksjonen har dere allerede sett, det var der vi begynte. Og så har vi selve lageret, favorittplassen min. Her har vi forskjellige huller, paller, masse små deler, store deler. Og alt du ser i nettbutikken ligger her, og enda mer. Så bli med meg en tur, og så går vi videre. Tenkte jeg vi kunne se litt i hullene på hvor mye snod vi har. Men før det, så kan jeg si dagens spørsmål. Og dagens premie er da en Annex ME2-markør. En fantastisk markør, så du skal begynne med paintball. Veldig greit. Og den er gratis hvis du svarer rett i dag, og vil ha trukket den heldige vinneren. Så vær med i konkurransen. Spørsmålet mitt er da som følger. Hvor mange ansatte, heltid og deltid, totalt er vi her på GameOn? Er det svaret alternativ nummer 1, 5? Alternativ nummer 2, 10? Eller alternativ nummer 3, 15? Svar 1, så er du med i trekningen av denne markøren her. Håper dere vil. Skal vi se, dagens tilbud kan være... Ja, der er en Crossman Vigilante. Fantastisk revolver som vanligvis koster 6,99. I dag koster den kun... Halv pris, 3,99. Ja, det er snilt. Konge, konge. 349, mener jeg. Det er bra. 3,99 var litt mye. 349 er bra. Jeg kan skyte av BBs, jeg kan skyte av pellets. Begge deler. Fantastisk revolver for du som har lyst å skyte litt med luftpistol. Eller revolver. Kommer videre. Nå er vi da vært i vår luftgevær og softgun og luftpistolseksjon. Som dere ser, utvalget er ganske stort, men hullene begynner å bli fulle, så vi trenger litt mer plass. Hold på å montere nye huller når vi snakker nå. Sikter her med blinker. Egentlig ganske mye. Men jeg synes dette begynner å bli bra, så jeg tror vi kan vise dere resten av lager en annen dag. Så ønsker dere lykke til i konkurransen, så håper vi dere kommer og følger med i morgen. Ho, ho!